Kjære alle sammen, velkommen hit til HL-senteret, Senter for studier av holocaust og livssynsminoriteter. Mitt navn Carl Emil Fugt, og jeg spesialrådgiver her ved senteret og historiker. Og jeg har gleden av å skulle introdusere dere for dagens hovedperson, Dag Steinfeld. Vi har ofte arrangementer her på HL-senteret på søndagene, og i dag så er det faktisk en begivenhet i og med at det er en boklansering. Aller først så vil jeg bare si helt kort at på setene så finner dere informasjon. Det er høstens program med arrangementer som foregår her på senteret. Og det er også en oversikt over foredragsserien som vi i samarbeid med Universitetet i Tromsø arrangerer på Litteraturhuset med titel Dypdykk fra 2. verdenskrig. Dere finner også et skjema som dere kan fylle ut for å få tilsendt vårt nyhetsbrev med informasjon om program og forskjellige ting som foregår her på huset. Men nå, i dag, så er det boklansering, som jeg har sagt, og hovedpersonen er Dag Steinfeld. Han er jurist fra Universitetet i Bergen, selvfølgelig, og er godt kjent for de fleste her, vil jeg tro, som jurist og advokat gjennom en lang og innholdsrik karriere. Partner i Wikborg og Rein, blant annet. Men dette skal jo ikke handle om Dag som jurist. Dette er jo hans debut som forfatter. Boken Fedre og sønner, dere ser forsiden her, en familiehistorie fra tsarens Russland til den kalde krigen. Den er en utforskning av hans egen jødiske familiehistorie på farssiden. Men det er også en dypt personlig beretning om egen konflikt med sin egen far og et problematisk forhold dem imellom. Aller først så skal Dag Steinfeld fortelle oss litt og snakke litt om boken sin. Og så får vi en liten samtale, han og jeg, på podiet etterpå. Så nå skal ikke jeg ta opp mer av tiden her, men slippe til hovedpersonen. Vær så god, Dag Steinfeld. Takk, kjære alle sammen. Titel Fedre og sønner, eller tidspunktet for når den slapp ut i fredag i denne uken, altså for 2 dager siden, den er langt fra tilfeldig. For 160 år siden denne høsten, så ga Ivan Turgenev ut sin store roman Fedre og sønner. Ivan Turgenev var orientert mot vest, hadde vært preget av opplysningstiden, og kom i voldsom konflikt med blant annet Leo Tolstoy og Dostojevskij, som var slavisk orientert og mente dette var ille. Hvilket altså medførte at Tolstoy utfordret Turgenev faktisk året før til duell. Men romanen Fedre og sønner er altså en roman om store generasjonsmotsetninger. Så vil jo vi i vår tid tenke at generasjonsmotsetninger kan også være fedre og døtre, eller mødre og døtre, og det kan de saktens være, men knapt nok for 100 år siden. Fordi vi da altså er fremdeles inne i en tid hvor patriarkatet er dominerende. Det er lenge før feminismen, og de største generasjonsmotsetningene kom gjerne mellom fedre og sønner. Derfor er det 160 år siden den boken kom. Og noen år senere, så skjer mordet på tsar Alexander den andre i St. Petersburg, og utløser en av de verste, for ikke å si den verste pogromen vi noensinne fikk i tsar Russland.
Det er 80 år siden, vi halverer 160 år siden, Holocaust ble gjennomført i Norge. Og det er så å si på dagen, vi forbinder jo egentlig begynnelsen på Holocaust i Norge med 26. oktober 1942, hvor de mannlige jødene ble arrestert. Men de av dere, i hvert fall de som har sognet til Trondheim og Trøndelag, vil vite at i dagene 6. til 7. oktober så arresterte de mannlige jødene i Trondheim. Og der var det ingen annen enn den største jødehateren i Norge som hadde regien, nemlig overstormbarnsfyrer Gerhard Flesch, som jeg skal komme tilbake til. Blant annet Julius Partiell ble arrestert disse dagene 7. oktober i 42. Det var 80 år siden, så kan vi i og for seg rykke frem til i dag 80 år, men imellom disse årene så er det altså jo 50 år siden, noe som kom til å prege mitt forhold til min far og den generasjonsmotsetningen, uenigheten om EEC, begrep på den jøden, som altså fremgår nederst på dette bildet, om det patriarkalske. For hvis det er noen som innenfor vår kulturkrets forbinder av hans 12 sønner, så blir de 12 stammene. Innenfor vår kulturkrets forbinder av hans 12 sønner, så blir de 12 stammene i Israel. Derfor kaller han merke som altså, han tilhørte det jødiske folk. Men patriarkatet var jo altså med seg det, at i den grad du ikke gjorde det som de aller fleste gjorde, nemlig underkastet deg patriarkatet, så kunne det bli store generasjonsmotsetninger. Og de oppstod også langt tilbake i tid. En av tingene som lå i den ortodokse tro, det var at jødene hadde et forbud, ikke minst de meget konservative ortodokse askenasi-jødene, et forbud mot blandingsekteskap. De skulle gifte seg med en jødinne eller en jøde, og ikke blande seg med et annet folk. For de var Guds utvalgte folk, og de fryktet også assimilering fra majoritetsbefolkningen i de mange land de oppholdt seg i, etter at de hadde mistet sitt eget fedreland for 2500 år siden ved fangenskapet i Babylon. De hadde altså et forbud mot dette blandingsekteskapet, og det reagerer vi på i dag, ikke minst når vi leser Abi Radja og søsterens bøker om tvangsekteskapene og de arrangerte ekteskapene, så skal vi ikke så veldig lenger frem at det var på sett og vis også det i den jødiske tradisjonen. Man gifte seg ikke med andre enn de som tilhørte det jødiske folk. Det reagerer vi på i dag. Men når jeg har skrevet denne boken, og jeg har reagert på det lenge, men når jeg leser denne boken, så må vi også ta med oss hvordan klarte egentlig den jødiske befolkningen å opprettholde en identitet gjennom 2500 år, til tross for at de ikke hadde et fedreland. De lever i forskjellige land, de er utsatt for majoritetsbefolkningen sitt assimileringspress, og de tviholder på sin egen tro, sin egen kultur, sine egne matvaner, og så videre. Og nettopp forbudet mot blandingsekteskapet har nok i stor grad bidratt til at de ikke blir assimilert. For svært mange folkeslag som vi har hatt opp gjennom historien forsvant jo når de mistet sitt territorie, når de mistet sitt nasjonalt område. Men det gjorde altså ikke det jødiske folk. De klarte å opprettholde sin identitet også i fravær av et fedreland. Dette med blandingsekteskapet, det er egentlig et paradoks. For når vi kommer frem til 1922, er det vel, så er Hitler i gang med å skrive sin bok Mein Kampf. Og han er ekstremt imot blandingsekteskapene. Av stikk motsatte grunner som jødene selv, for han var redd for at jødene ville altså vanne ut den ariske rase, og skriver, som jeg skriver også i min bok, på side 70, hvor han da begrunner dette, og angriper disse ariske kvinnene som setter barn til verden sammen med det han kaller for disse krombeinte, vemmelige jødeløsungene. Og det er altså grunnen til at også han, på den andre siden, paradoksalt nok, som de ortodokse jøder, er meget opptatt av at jødene skal ikke forgifte seg med tyskere og arere. Ariske mennesker.
Og flere av hans rådgivere var faktisk reddere for disse, som de etter hvert kaller for Mischling av første og andre klasse etter Nürnberg-loven i 35, fordi de kunne få innpass i ariske miljøer og dermed utvanne de ariske kulturtradisjoner. Men disse forbundene, som altså hadde sine både vinning og tap forbundet med seg, kom også ned på det individuelle nivået. For det var jo den gangen sånn, nå slik at det hender jo fra tid til annen at et menneske elsker et menneske man strengt at ikke burde. Og det skjer jo også innenfor de ortodokse jødiske miljøene, og min bestefar kom til å bli en av dem. Min oldefar Moses Steinfeld kommer til Trondheim i 1891, er en av de tre jødene som grunnlegger synagogen der. Og hans eldste sønn Jakob skulle komme til å bli min farfar. Han sendes, de etter hvert etablerer seg med butikker både i Trondheim, Ålesund og også i Bergen, og han sendes til Bergen. Og i motsetning til Oslo og Bergen, så er det ikke Trondheim, så er ikke det synagoge i Bergen. De blir på sett og vis mer, kanskje ville faren Moses sagt, assimilert, men de er mer integrert i Bergen. Og han begår den dødssynden, det er antagelig et begrep som ikke jødene selv bruker, å forelske seg i en norsk etnisk kvinne. Men hun som skulle komme til å bli min bestemor, 20 år gammel, gravid med Jakob i 1917. Det blir en katastrofe. Fordi dette var det faren minst av alt kunne ønske seg, og han ber sin, det som skulle komme til å bli hans blivende svigerdatter, som han aldri regnet henne som, for han forble hun en gojete, altså en som ikke tilhører oss, penger for å sørge for at det barnet aldri ble født. Det ble det. Men det betød også bruddet mellom Jakob og familien. Han ble utstøtt av sin familie, og han ble tvangsutmeldt fra det mosaiske trossamfunn i Trondheim, fordi han begår det brudd og gifte seg med en ikke jødinne, altså en gojete, som de kalte det. Tragedien kunne selvfølgelig ha stoppet der, men det gjør den ikke. For dette er jo på sett og vis et tvangslignende tradisjon med arrangert ekteskap. Og da jeg skrev på denne boken, og Hans Wilhelm leste, han sa at du kommer til å få trøbbel med det jødiske miljøet med å skrive såpass kritisk om dette, og sa, tror du det i disse tider? Ja, det tror jeg. Og da ringte jeg til en rekke ledende jøder i Norge, og en av de er en meget fremstående medisiner, så han sa, det er på tide det skrives om dette, for jeg er jo min mann som også er medisiner, noen av dere vil sikkert skjønne hvem jeg snakker om, har jo av og til tenkt på dette utifra medisinske kriterier. Hva gjorde det at de gifte seg med fetter og kusiner stadig vekk? Og så om du skal ringe til en forstander i en jødisk menighet, jeg skal ikke nevne det stedet der, jeg skjønner sikkert det også, og jeg spør, jeg er blitt bedt om å ringe deg for å høre om dette er helt utilbørlig å skrive om. Han sa, nei, dette skal du skrive om. Jeg kan fortelle deg at min bestefar, han hadde en bror, som også gifte seg med en etnisk norsk kvinne, og han ble tvunget til å skifte navn da han gjorde det. Men Jakob altså gjør det, og her ser vi han og hans familie, min bestemor, og Elisabeth og Daniel, som ble det første barnet de får, så de sitter der, og dette er Dora med de andre barnebarnene. Dette blir jo Skjer-familien, de er jo i kjelleren her alle sammen, de fire guttene Skjer, som blir tatt og sendt til Auschwitz. Men altså, Jakob, og dette er jo barn av Israel Steinfeld som gjør det riktige. Han finner selvfølgelig ikke en ektefelle i Ålesund, men han får det gjennom et jødisk kontaktblad og gifter seg med denne Oslo-judinen Levin, Lea Levin. Markus Levin, for de som kjenner detaljene, sin søster. Men det går altså ikke slik med Jakob. Han gifter seg med den 20 år gamle Elisabeth Steinfeld kristen, og ikke bare det, hun er for sikkert skyld også pinsevenn. Det måtte jo nødvendigvis bli nok så urolig både her og der når det skjedde. Men tragedien slutter ikke der, fordi hans yngste bror, så er den eneste av de som er født i Norge, de andre er født i Sverige på vei fra den gangen Tsar-Russland, hvor de er noen år i Sverige før de kommer til Norge. Og hans yngste bror Leonard er 16 år
da han sendes til Bergen for å gå i lære. Og det var nok ikke den læren faren Moses og moren Dora tenkte på, som han kanskje lærte av sin eldre bror Jakob. Han jobber nok fortalsvis ikke i Jakobs butikk i Bergen, men i Sara, søsterens butikk. Men på dagtid, og kanskje enda større grad på kveldstid, så lærer han sin bror også å kjenne. Også det at det er ikke forbudt å bli kjent, for ikke å bli forelsket i en etnisk norsk kvinne. Og det gjør han. Så 2 måneder går etter ekteskapet 10. august 1917, så er det en middag en mandag, det er slutt på sabbaten. Alene Leonard er kalt tilbake til Ålesund. Der ryktet kan ha nådd frem at det var ikke alt påvirkning som var så bra nede i Bergen, som kanskje foreldrene håpet for den virile 16-åringen som var sendt sørover. Og foreldrene har hørt et rykte at også Leonard skulle ha fått blitt forelsket i en etnisk norsk jente. Og da utspinner det seg en scene med middagsbordet, hvor de snakker om den skjande som har skjedd med at Jakob har giftet seg nede i Bergen, men de vil snakke med sin yngste sønn om det er riktig at han er i ferd med å gjøre det samme. Og han legger det på bordet at jo, det stemmer. Og så utbryter Moses, sikkert ikke spesielt gjennomtenkt, hvis du gjør det, vil jeg heller se deg dø. Og da er det patriarken som snakker til en sønn, som nok er i ferd med å komme inn i sin livs største kamp, men ikke langvarig, med sin far. For han snur seg da til sin mor Dora, og spør: mor, er du enig? Moren tier, han henter farens pistol og skyter seg. 2 dager senere så begraves han i Trondheim. Livet går videre. I Therese Alvik, som er i sal i dag, har skrevet en fantastisk bok om familien i Ålesund, som heter Steinfeld-familien, da hele byen gråt. Det er om Jakob sin bror, Israel Steinfeld, og hans kone Lea Levin, senere født Steinfeld, og deres 2 barn, Morten og Reidun. De massakreres alle i Auschwitz. Det vil føre for langt å gå inn på denne helt utrolige historien, og jeg anbefaler på det sterkeste å lese Thereses bok om det. Man gjør utallige forsøk på å prøve å få Israel, som hadde fått og søkt norsk statsborgerskap, i motsetning til sine søsken, til å stikke. Han var sikker, jeg trodde ikke dette kunne bli så alvorlig. Det blir det, han blir arrestert relativt tidlig. Og når vi kommer frem mot 26. oktober, da var altså Morten over 15 år og skulle arresteres. Men det er en politimann i Trondheim, som egentlig er motstandsmann, som beskytter han og inngår en allianse med leger, som sier at han kan ikke flyttes, han er syk, så vi kan ikke flytte på han, og det blir godtatt. Så kommer vi frem til 26. november. Da er det da tiden hvor også kvinner og barn skal arresteres. Ny innkalling, og da forteller de at Morten er blitt dårligere. Han er lagt inn, han er operert, og det var han. Han ble lagt inn på Ålesund sykehus, operert for en blindtarmsbetennelse han ikke hadde, rett og slett for å beskytte han. Og de klarer å trenere dette, men ikke lenger at vi kommer frem til februar 43, da pågripes de og arresteres, bringes til Auschwitz på samme transport som psykiateren Eitinger kommer, som også kan beskrive hva som skjer når de går ut av toget i Auschwitz. Og hvor da det skjer at Lea og Reidun går på den lastebilen hvor du ikke engang blir unnt et fangenummer, og de går rett i kasonene. Leonard er jo dårlig etter å ha blitt operert for en blindtarmbetennelse han ikke hadde. Men han skal altså få sitt nummer og skal til Monowice, altså slaveleiren, Auschwitz 3, men dør samme natt. Antagelig skutt, fordi han ikke klarer å holde følge, eller har fått en sprøyte som Therese kanskje også stiller spørsmål om. De som sakket akterut, de var ikke livlaget og dør den natten. Nede i kjelleren her ligger brevet fra Reidun, som hun får lov å skrive
før hun skal sendes i dusjen i gasskammeret, og hvor hun skriver brevet til kjære Karsten, hennes kjæreste i Ålesund. Her er alt bra. Send brev. For dette var en metode som Gestapo hadde. De lot de sende brev hjem for at man skulle tro at de hadde det bra. Det var kun minutter til hun åndet ut. Min egen fars historie begynner jo før det. Han hadde deltatt i felttoget fra 40. Han hadde opplevd antisemitismen til tross for at han var goim og utstøtt fra sin jødiske familie, men ikke fra antisemitten i det norske samfunn. Jakob Weidemann, maleren, kjente min far fra han var 16 år og kom til Bergen, og sa i sin tid til meg at Dag, din far ble behandlet som de første pakistanere som kom til Norge. Men han er altså... Siden har jeg glidt inn og ut av bevisstheten. Jeg har mistet grep om tid og sted, og er i ferd med å fullstendig miste forstand. Det har gått opp for meg at gestapisten har fått gå med langsomt og nå. Det beste jeg kan håpe på er at jeg bevisstløs forsvinner ut av oppstandsverden og med livserfaring. Jeg kommer ikke her fra det. Utrolig nok så gjorde han det. Han kommer til Ulven, hvor dette fortsetter. Blant annet på et besøk hvor Taboven er der, hvor Flesch gjennomfører simulerte henrettelser på han. Og han blir psykotisk. Han går fra forstanden. Han er så torturert at fangene, de ser sammen i lenkegjengen, holder han i livet ved å mate ham med sildeolje. Men så blir han etter hvert brakt ut til sinnssykehus, og sperret inne for livstid, hvor han fortsetter å være diagnosert uhelbredelig sinnssykt, og tross for at han etter hvert kommer på beina, dekket av en kommunistisk psykiater, Salve Solheim, som var bror til Torulf Solheim. Vi kan komme mer tilbake på dette, men han kommer gjennom dette, kommer seg ut, og er i tjeneste igjen i undercover fra høsten 43. Det kan vi komme nærmere tilbake til, for nå går tiden fra meg. Så kommer etterkrigstiden, og den kommer brått. Og det er vel Arthur Koestler, som sier det i den jøden og den frafallende kommunisten, så sier det i boken Mørket midt på dagen, om demokrati og humanismen. Han sier at historien med stor H, den skapes av de store pogromene, verdenskrigene, revolusjonene, og så videre. Det er grunn bare i disse historiens hvilepauser at det er plass til humanismen. Den hvilepausen ble ganske kort for denne generasjonen. Fordi allerede i 45 er de livredd for russerne, som vi også er i dag, og Sovjetunionen. Og far blir en ihuga antikommunist og vaksinert mot alt som stod for fascisme, nazisme og kommunisme, allerede fra 45 år, og blir da vernepliktig kaptein, mobiliseringspliktig i sikkerhetsstyrkene, i etterretningsstaben, samtidig som han får sivilt for oppgave med å levere militære uniformer. Og det er da vi kommer over mot min generasjon og hans krigskamrater som har tatt om med sildolje, som etter hans mening faller ned på feil side, på 50- og 60-tallet er med og stifter SF og farer i den grupperingen i Stay Behind og så videre, som overvåker de. Og vi var vokst opp med selvfølgelig det samme tankegodset hos oss, men som så svært mange andre så opplever vi også noe på slutten av 60-tallet og 70-tallet som gjør at virkeligheten får en annen fremtredning. Vi opplevde å se amerikanske fly som bombet barn i Vietnam med napalm. Og det var ille, og vi skulle ha reagert på det da, og vi gjorde det, og vi ville reagert i dag
Men jeg, ikke minst jeg, men også Hans Willem, han gikk definitivt ikke så langt som jeg gjorde, som blir altså sentral i 25L, blir det. Og da i konflikt med min far, fra jeg 15 år gammel, og overvåket av politiet, med Asbjørn Bryn personlig, så den skriver rapportene av det. Så da var det altså fire generasjoner som hadde vært i konflikt med hverandre, dels på grunn av religion, politikk, kultur og sammenstøt, før de, i motsetning til hva skjedde med Jakob og Moses, så ble altså gudskjelov meg og min far vel forlikt. Men her har vi samme karen som jeg ser for dere der i dag. Dette er 1973. Det er en demonstrasjon i Bergen som samlet 3000 mennesker. Og av alle rare ting som jeg da talte om, jeg har holdt mange sånne taler på det, det var at vi hadde altså laget streik mot femdagersuken på gymnasene og redusert undervisningstall. For kunne vi gjøre noe som vi mente, dette var selvfølgelig reaksjonære regjeringer som skulle bare spare penger. Så dette er 73, hvor det er en demonstrasjon, og det streik på alle gymnasene i Bergen, hvor Dag Steinfeld taler. Det var ikke noe min far satte stor pris på. Takk for oppmerksomheten. Da skal vi snakke sammen. Er det mye sant? Ja. Da. Tusen takk. Da foreslår jeg at vi bare setter oss til her og fortsetter. Takk for en fin introduksjon. Her skulle det ikke være noe problem å finne noe å snakke om, for å si det slik. Sterke historier, ikke minst om den grusomme torturen av din far. Men det får vi komme tilbake til litt senere, for jeg ønsker å begynne med å snakke litt om noe som jeg synes var en stor kvalitet med denne boken, nemlig at du har gått litt i dybden med, hva skal vi si, den jødiske historien, innvandringshistorien. Du går skrittet tilbake til dit de kom fra, altså Baltikum. Din oldefar blir det vel, Moses, innvandret derfra. Og jeg vil gjerne at du sier litt grann om hva du har funnet ut, både generelt egentlig om forholdene for jøder der han kom fra og i Tsar-Russland, og litt om noe av det du har funnet ut om din egen familie. Nei, altså, min familie, de kommer jo altså fra det som en gang het Libo, i dag Lipacha i Latvia, og det lå i utgangspunktet utenfor det som Paleområdet, altså steder hvor jøder hadde lov å bo. Men de fikk lov å bo i Libo fordi de hadde bygget opp meget effektivt, jødene, den kommersielle havnen i den viktigste isfrie havnen som russerne hadde. Derfor ble de også kalt for havnejødene i Libo. Og der kom de fra. Men alle var jo ikke rike. Så jeg var jo på den 11. Altså, Libo er jo kanskje ved siden av Babiar, det stedet som er mest kjent for det mest groteske massemordet. Der er jo bilder av de her i kjelleren også, hvor de skyter 7000 jøder. De skyter de på offentlige tilstander hvor de kunne løse billett for å få lov å se på, fra sommeren 41. Og Reinhard Heydrich, som var leder for Flesch i Tannenberg i Polen, reiser direkte fra Egeberg, som dere har sett han på, direkte til Libo, og overværer noen av disse. Der kom de fra, Moses. Og der begynner jo på sett og vis historien. Jeg har prøvd å komme enda lenger bakover, og få vite mer om det. Så jeg var jo der nede på jakt etter enda mer om hva har skjedd med denne familien, hvor de blitt av, hvis noen har overlevd bortsett fra Moses. Veldig fint, for jeg synes jo dette er interessant for mange av oss som er opptatt av jødisk innvandringshistorie til Norge, fordi de aller fleste jødene som kom til Norge kom jo nettopp fra disse områdene i Baltikum, og det er nok så liten kunnskap egentlig her i Norge om hva slags forhold de kom fra. Så her synes jeg du gir et viktig bidrag egentlig, og hvordan har du funnet ut av dette da? Nei, altså, det har jo vært skrevet veldig mye om holocaust og pogromene. Og enkelte steder står jo at det var svære pogromer i Baltikum. Det var det ikke. Baltikum var stort sett pogromfritt. Men det som skjer både i 1870 og 1881, altså 1881 er forbundet med mordet på Alexander den andre,
som ble myrdet av en nihilister i St. Petersburg, men hvor en var jøde, og hvor det ble gitt kollektiv skyld for jødene, som setter i gang pogromen i 1881. Men det medfører jo at du får voldsomme flyktingstrømmer mot Suwalki-området, altså så, og disse områdene i Baltikum, av jøder som må ut, særlig fra Ukraina-området. Og da kommer jo selvfølgelig historiene som blir fortalt. Og et av paradoks... For der foregikk det pogromer, ikke sant? Der var det pogromer, voldsomme pogromer, og der, hvor deres jødiske brødre og søster blir slaktet ned, og de som ikke blir, som forlater gamle og unge, som ikke kan ta med seg, kommer og skal ut av Tsar-Russland. Og de får høre historiene, og lever i kontinuerlig angst for hvor skjer det neste gang. Og det er nok litt av grunnen, sikkert for at når jeg gleder ned i sommer, for jeg har jo funnet ut at Moses kommer ut fra, mener jeg, tror jeg fortsatt, fra Libo i 1879 og kommer til Malmø. Men når jeg er der nede i sommer, og jeg har fått fantastisk hjelp av historikere der nede, så finner de, og jeg sier, kan ikke finne ut, kan det ha vært noen av søskene som levde videre? Og det finner ikke de ut av, men det de finner er at de finner en annons i 1880, i avisen der nede, hvor faren har meldt han savnet. Og ikke bare i 1880, han skal ha vært savnet i 6 år. Og så, hva i all verden er dette? Hvorfor har han vært savnet i 6 år? Han har antagelig ikke vært savnet i 6 år. Men i den tiden hvor den russisk-tyrkiske krig pågikk, så benyttet jo saren, som Putin nå benytter urbefolkningen øst fra Ural, det kaller inn også jøder til militærtjeneste, hvor de ikke hadde veldig mye lyst til. Så antagelig har han gått under jorden og ikke fornyet sine legitimasjonspapirer i de siste 6 årene forut for 1880, og så forsvinner han ut til Sverige i 1879. Nettopp. Delvis for å unngå militærtjeneste, faktisk. En klar parallell til situasjonen i dag, må vi jo si akkurat det. Jeg synes også vi skal snakke litt grann om det patriarkalske. Du var jo inne på det i foredraget ditt. Din oldefar Moses har da altså flere sønner, den ene som gifter seg med en goyete, og også til og med Leonard som skyter seg. Det er jo en forferdelig, grusom og sterk historie. Du tok den jo, så jeg skal ikke gjenta den her, men likevel så synes jeg at dette er et av de sterkeste historiene i boken din. Så i hvilken grad så er dette arvesynden? Er det en spesifikk jødisk arv, tenker du? Eller er det mer allment noe som kan oppleves i alle tradisjonsbundne innvandrerkulturer i og for seg? Eller er det kanskje rett og slett dere som er spesielt steile mannfolk i Steinfeld-familien? Nei, det er der jeg sikkert steile folk i Steinfeld-familien. Jeg har møtt noen av dem. Men dette tror jeg har vært gjennomgående. Altså dette med blandingsekteskapene fra jødisk miljø har jeg hørt om. Folk gjorde det samme, og hvor familien reiste gravstein over sønnen som gifte seg med en annen. Men dette har vi hatt i alle de abrahamittiske religionene. Altså dette med at, vi snakker jo om sharia-lover i dag, men går du i og for seg langt nok tilbake også i vår kristne tradisjon, så finner du det samme på dette. Og husk på at, og det ser du også innenfor den jødiske tradisjonen, for ser du forskjell på de sefardiske jødene som forsvinner ut fra Iberia-halvøyen på 1400-tallet og spres fortrinnsvis i Sør-Europa, så opplever jo de opplysningstiden og fremveksten av humanismen. Ikke sant? Men ofte de fattige askenasi-jødene som gjerne kommer inn til det som blir Tsar-Russland fra 1200-1300-tallet og samles i disse, er altså det polsk-litauiske samveldet, så har de en annen tradisjon. Så når du begynner å få bevegelse av askenasi-jøder mot Tyskland igjen, så er det konflikter mellom sefardiske jøder og askenasi-jøder, for sefardiske jøder vil ikke ha de på samme gravplass. Fordi det var jo ofte fattige omførselshandler som kom vestover og møtte kanskje velstående og veltilpassede jøder i sentraleuropa. Så det der, altså dette har man hatt hele veien, men igjen så skal vi være forsiktige med å være og klandre det, for igjen er det liksom, og jeg har jo diskutert med blant annet min søster at liksom, vel, hvis hun trodde at hans sønn med å begå denne synden virkelig gikk en arve, det mest forferdelige også religiøst sett, så må jeg, og det var kanskje det som sikret i en identitet i 2500 år,
så må man prøve å forstå de som gjorde noe sånt. Og det er kanskje boken mer enn noensinne har lært meg. Ja. Det er liksom at, vel, tenk en gang til på det første standpunktet du tok. Er det ikke noen motforestillinger som du bør ta med i betraktning? Og det er det. Noe som også gjorde sterkt inntrykk på meg i boken var jo det brevet som da vel din bestefar skrev til nemlig som var forstanderen for menigheten. For det han forsøker på er jo å få sin sønn omskåret slik at han kan bli tatt opp i det jødiske samfunnet, ikke sant? Ja, det er et helt utrolig brev. Fordi altså, min far blir jo en ganske, han kommer i opposisjon til sin far. Og det er jo når han forlater sine 8 barn og kone i fattigdom, og de tror jo faren er velstående, hvilket han er. Det har sikkert latt de tro, for ikke for helt ta på ansikt. Han har i realiteten vært understøttet av fattigkosten allerede fra 1930. For familien var jo svært vellykket, altså, som foreldre. Ja, og det, han var utstøtt. Han var utstøtt, ikke resten av familien, Israel, Steinfeld i Ålesund, Eva, søsteren, moren, altså, de er velstående og hjelper hverandre. Når det må, altså, når David Skjer holder på å gå konkurs, med, altså, han var gift med Moses sin søster, Sara, så hjelpes det. Men altså, da, ikke da, da er det, han er utstøtt. Det. Men det brevet tilbake til det, det er så spesielt, for min far hadde på sett og vis i sine litt, kanskje på sine, litt bittert snakket om denne libertineren av en far som ikke tok vare på sine barn. Og vi hadde litt et bilde av han. Og så begynner jeg å finne ut hvordan i all verden kan han ha blitt omskåret når faren var utstøtt fra det mosaiske trossamfunn. Og jeg snakket med Lise Pasiell i Trondheim, og her har vi ingenting om omskjæring på din far. Og jeg snakket med forstanderen på Mosaisk Trosamfunn, vi har ikke noe her. Og så Bjarte Bruland, som jo har jobbet med mye med boken. Han er virkelig en allviter når det gjelder jødisk historie i Norge. Han sier, Dag, vi skal finne ut av dette. Og så han setter i gang Dag Kopperud. Og Dag Kopperud begynner å leite i arkivene, og han finner dette brevet som Jakob må ha skrevet dagen etter at faren er død, til Gryn, og Gryn var ikke hvilket som helst, men han var forstanderen på det mosaiske trossamfunnet. Det var han som alltid holdt tal på Wergelands grav på 17. mai, og omfavnet all den innsatsen nordmenn hadde gjort for å få opphevet jødeparagrafen. Men han skriver et brev til å forklare at han er ikke som den typiske jøde, for han er gift med en god jete. Men han vil så gjerne at hans barn skal følge den mosaiske tro. Og Gryn vedlegger 5 øre i brevet, så han kan få svar på telegram. Det må skje raskt, for han skal jo omskjære sin 8. levedag. Og svaret kommer at av prinsipielle grunner, så lar ikke det seg gjøre. Men det lar seg gjøre, men da har vi en annen menighet, en annen mohel. Mohel er jo rabbineren som står for omskjæringen. Han blir omskåret, tross alt. Men ja, altså utstøtelsen forfølger han jo også faktisk etter døden, for ved begravelsen så er det ikke helt enkelt for din far å slippe til. Nei, og det er jo en litt morsom historie, for altså, da er vi kommet til 1946. Mm. Krigen er slutt, far er krigshelt, og jeg kommer til Trondheim, for der skal jo flesk dømes. Og der møter han for første gang sin bestemor, og hans far er jo da kommet tilbake. Dere har jo sett den store forbrytelsen, sikkert mange av dere på kinoen. Altså på grunn av at Jakob er formelt sett fortsatt gift, fordi de var faktisk fra hverandre i 10 år, så er han formelt sett gift med en etnisk norsk kvinne, som bokseren i filmen, så er han en av de som slipper unna ut av Berg og blir internert, og blir utlevert til Sverige, men ødelagt, i 44. Men han spør, min far spør, kan ikke jeg få lov å ta min far med til Trondheim? Så han får møte sin mor igjen en gang før han dør. Og det var ikke så lett, for det var jo bare militærpersonell som kunne få fly disse flyene. Og da sier lederen for han, det er greit, men vi må få på din far en offisersuniform. For da kan ikke vi få han ombord i det flyet. Og de putter på han en majoruniform, den gamle jøden, han var ikke så gammel, han var et par 60 år, men han kommer opp dit, og der møter min far for første gang og eneste gang antagelig, Dora, hans bestemor, og tanten Eva. Og når da, så kommer de litt lenger ut, og det oppdages jo etter hvert hva som har skjedd med familien hans. Så Jakob blir psykotisk. Han begynner å tro at hans kone er denne, ikke Grese, jo, heter hun Grese, hun sykepleieren i Auschwitz, som bistår Mengele med eksperimentene. Han tror kone, og han blir syk.
Men han lever frem til romjul 76, da dør han. Og da er det far som må bringe han i åpen kiste på godsvognen til Oslo, for han skal begraves på Helsfyr. Og der tar Krosinski imot han, Harry Krosinski, og med de 10 mennene som tar imot og skal gjøre med han det som han skal gjøre med, for skal begraves jødisk, men far blir skrevet til side. Han kommer opp på Helsfyr, og liksom betuttet blir han stående utenfor kapellet, mens det skal, like før det skal begynne, og blir ikke invitert inn, for han jo i på sett og vis en goim. Men så kommer Harry Krosinski sin bror ut, så sier han, Herman, jeg forstår det, du jo omskåret, ikke du? Og da blir far ganske forbannet, for å si det rett ut, og sier, jo, jeg er det, jeg vet du, jeg skal ta ned buksen og vise deg på det. Og da blir han altså tatt inn, og følger med begravelsen, og er med på feiringen, og skriver et helt fantastisk brev, etter den begravelsen til Harry Krosinski. Nei, det sterke historier. Det gjorde jo også inntrykk på meg at bestemoren da faktisk hele livet har klart å unngå kontakt med familien og holdt fanen høyt der. Ja, og det er jo noen av de sterkeste bildene, fordi altså Sara, som var min fars tante, hun er jo velstående. Og de har butikker, hvis så å si 30 meter fra hverandre, også etter dette her. Og når Moses dør, så kommer moren Dora til Bergen. Og der er jo mange barnebarn, så det er bilder av der. De heter jo da Skjer. David Skjer, ja, for da har da søsteren Sara gift seg med David Skjer. Og da er bestemoren og besøker barnebarnene sine, og de går, leker i samme gatene, og hun enser ikke den gruppen barnebarn, og går og holder på de andre barnebarnene. Så det ser jo de, at der er forskjell på goyim betyr vel i og for seg ikke en av oss på hebraisk, altså at de var ikke en del av det jødiske folk, de var ikke en del av deres, for Jakob hadde gjort det som man sier, han hadde brutt lenken tilbake til Abraham. Ja, det var sterke saker. Jeg synes vi må snakke litt grann om antisemitisme også, både i Norge historisk i og for seg før andre verdenskrig, altså du nevnte jo det at din bestefar, var det det, som ble behandlet som de første pakistanerne som kom til Norge? Ja, nei, det var far. Det var din far, ja, til og altså, med, ikke sant? Jakob Weinemann flyttet ut til Bergen som 16-åring sammen med sin mor og sin stefar, og bosetter seg på Kronstad, og der møter han og blir omgangsvenn med far, og en setter Bjarne Olsen, som angret hele sitt liv, for han hadde flere malerier som Jakob hadde malt, men han hadde fått lov å signere. Det var en kjempetabbe å ha gjort på dette. Men Jakob, som jeg treffer da på sine eldre dager, som han beskriver hvordan far hadde de barndommen, for han er veldig mørk, og har jo det som Torbjørn Nedraas skriver om i sine romaner, den typiske jødenesen og den høye pannen og alt det der. Og Jakob sier at din far, i den tiden hvor antisemitismen sydet i gatene, så ble han behandlet på samme måte som de første pakistanerne ble i Norge. Nei, det er sterkt. Men det hadde vel også den virkningen, kanskje i hvert fall delvis, at han engasjerte seg politisk, hadde ikke det? Altså, jo, voldsomt. Sikkert ikke bare det, men... Voldsomt. Altså, han er jo med Håkon Lie og Arthur Berg allerede fra 56 med denne La Israel leveaksjonen. Senest nå, i her forleden dag, i går, så fikk jeg en melding fra en som, menneske jeg ikke kjenner, men som hadde vært i tabernaklet, hvor far hadde vært en gang sammen med den israelske ambassadøren, hvor han hadde stått i vakt sammen med ambassadøren og de spilte Israels nasjonalsang. Så han var, altså i 1967, når han får den første krigspsykosen, de får jo, disse krigen kommer jo tilbake, dette kunne jo Leo Eitinger alt om, for han utvikler jo denne forskningen på det som altså konsentrasjonslærersyndromet, da får far det. Og det har åpenbart en sammenheng med 6-dagerskrigen i Israel, hvor han egentlig mente at han skulle kunne verve seg, men det var jo ikke lovlig for en norsk offiser. Neste gang han får det, det er like etter München-massakren i 72. Nei, men jeg tenkte jo også på allerede i mellomkrigstiden, altså hvor de ja, bare engasjerer seg politisk. Ja da, for han er jo lutfattig, så etter hvert så han må jo slutte på skolen, han er 13 år, for han må bidra til familiens underhold, for Jakob er forsvunnet og moren skal underholde 8 barn, så etter hvert måtte de ut og jobbe, så får jo ikke han jobbe i den første stunden, men han blir jo opptatt av dette. Han må jo åpenbart ha vært på leting etter identitet, hvem er jeg, hvor hører jeg hjemme,
er jeg som de som over meg jøde eller kristen, han har vært lett etter en identitet og har følt egentlig de dårlige sidene fra begge sider. For mens Flesch kalte han for det fornamte, den forbannede jøden, så var han hos jødene gøyen på dette. Men han blir åpenbart veldig interessert i dette, og er jo i sjøen når Kristallnatten skjer, og opplever jo både Wannsee-konferansen og disse tingene, og deltar i noen gateslag, der var blant annet, og det blir det straffesak av, det er derfor jeg vet det, ikke mot han, men de som var med på det, for det er noen gateslag oppe på Mathismarken i Bergen i Sandviken, hvor det er sammenstøt mellom NS-folk og en god del kommunister, men også antifascister. Dette er før krigen, ikke? Dette er før krigen, nemlig. Hvor han deltar i disse slagene, hvor det går hardt for seg. Kamper mot NS og Hirdia. Ja, altså, du sier et sted i boken din også at kanskje kan vi si at Herman, altså din far, kom ut av 2. verdenskrig som mer jøde enn han gikk inn i den. Ja, det tror jeg riktig. Og jeg kom ut av denne boken som mer jøde enn han i noen siden. på dette. For det er jo det rare, for jeg ble bedt av jødisk forening og politi i Bergen og byrådet i Bergen for i vår om jeg kunne holde et foredrag om dette. Og etterpå hadde vi en veldig hyggelig middag, og jeg sitter sammen med masse hyggelige unge mennesker som alle presenterte seg som jøder. Og så spør jeg en, ja, er du troende? Nei, hun var sekularisert. Men du regner seg jøde? Ja, hun regner seg jøde. Og så var det en annen som sa, jo, hun var jøde. Ja, praktiserer du kosher? Nei, det gjorde hun ikke. Og i hvert fall ikke omskjæring. Og så var det noen som gjorde begge deler. Men så var det også noen som sa, ja, er både din mor og din far jøde? Nei, de var ikke det. Men så ble jo selvfølgelig snakk mye om holocaust. Og jeg har jo tenkt mye på det. Altså, hva er identitet? Altså, identitet er å identifisere seg med noe. Identifisere seg. Jeg tror jo at nettopp holocaust er kanskje det i dag som virkelig skaper den tilhørigheten å kunne identifisere seg. Så når jeg har skrevet meg igjennom denne boken, så er det ikke det vanskelig å identifisere seg med den jødiske tragedien. Mm. Ja, veldig interessant. Nei, vel, dette er jo noe man ser i mange tilfeller egentlig, hvordan de antisemittiske tiltakene styrker den jødiske identiteten, så jeg synes det var godt formulert hos deg. Men jeg synes vi må snakke litt om ditt eget forhold til din far. Altså, ja. Han er jo relativt reaksjonær, i hvert fall fra ditt ståsted. Han ville ikke likt at han hørte at du sa det. Nei. Men du endte jo opp veldig ung i SUF-ML, altså bare 14-15 år gammel. Det er jo oppsiktsvekkende tidlig, spør du meg. I hvilken grad var dette et farsopprør? Det var hele 68 et farsopprør. Altså for noen sier til meg, har du skrevet familiehistorien din? Ja, det har jeg gjort. Men jeg har jo skrevet en historie for å beskrive noe som skjedde i hele Europa, hvor min familie var i likhet med en hel rekke andre familier. Så dette er jo det som skjer. Jeg bryter jo voldsomt med ME-bevegelsen i 76, og politiet er så bekymret at de lurer på om jeg må beskyttes. For det skrives helt vanvittig. For de finner ut at jeg fikk ikke lov. Jeg var jo hovedtillitsmann selvfølgelig, for enten skulle du ikke vite om deg, eller så skulle du bli hovedtillitsmann i forsvaret. Og jeg fikk ikke lov å være med til påsang om morgenen, for jeg var sikkerhetsrisiko. Og så plasserer de meg på Forsvarsmuseet. Da var ingenting å gjøre, jeg kunne gjøre hva jeg ville. Og jeg leste jo, selvfølgelig, og det var helt riktig å lese historie. Det finner jo ML-ene ut, og finner jo da ut at jeg må jo ha vært plantet agent, for de visste jo om min far på det. Så var det et ungdomsoppgjør? Nei, det var jo ikke. Altså, det som skjer er jo at vi er jo vokst opp med Israel 67, men så skjer jo det med en hel generasjon i Vesten, at veldig mange av oss våkner opp og reagerer på det vi ser fra Vietnam. Det er første gang du får krigen rett inn i ansiktet ditt gjennom fjernsynsskjermer. Og hvis dere ser for dere det der bildet av den lille piken min av palm på kroppen, eller han som får pistolen mot det, så var ikke det mulig å ikke bli beveget. Men det fullstendig krasjet jo med det verdensbildet vi hadde. Og jeg har lurt på, jeg synes ikke det, og jeg ble jo, var jo det yngste medlem av det solidaritetskomiteen for Vietnam. Det visste jo overvåkningspolitiet alt om. For far tok jo ut de papirene. Ja, for det er jo spesielt at du blir faktisk overvåket av din egen far. Ja, altså han sier jo, han skrev jo under i 2004 at jeg kunne hente ut alt
om han enten var etterretning eller sykejournal eller sånt. Og jeg tok aldri ut sykejournalet før etter han var død, det vil jeg ikke lese. Men når jeg ser sykejournalet, så sier han at han, og det hadde jeg hørt han si til meg også i et åpent møte i studentersamfunnet, for han var AKP 25, det samme som en SS-organisasjon. For det møtet i studentersamfunnet, ja, vi gjør. Så du skal fortelle bittelitt om, for det er jo kanskje det sterkeste møtet mellom far og sønn, nærmest noen gang beskrevet i en selvbiografi, som jeg har sett i hvert fall. For det er et nok så opphetet politisk møte i studentersamfunnet, hvor du blant annet står på talerstolen, og så kommer din far plutselig og dukker opp. Ja, du kan trygt si det. Noen av dere vil huske at på 70-tallet oppstod en sak som heter Narve Tredal-saken. For som jeg sa, vi hjemmelere viser at overvåkningspolitiet vet oss, vi behøver ikke gjemme oss, for vi skulle heller bli hovedtilsmann. For de visste om oss likevel. Men så var det noen anonyme MLA som de ikke visste om, og de skulle helst komme seg inn i sambandsstyrkene. For der hadde du tilgang til hemmelige telegrammer. Og Narve Tredal sitter jo oppe i Nord-Norge og ser på disse militære øvelsene, hvor altså, de øves på, dette heter okkupasjonsberedskap, også i dag. Altså alle tror at det stay behind og sånt ikke eksisterer, det eksisterer. Så ikke vær, og Guds lov for at det eksisterer. Men altså poenget er at det der skjer, og så, men jeg var jo da i dette, og så kommer det til studentersamfunnet. Det blir en voldsom debatt om disse navetredelseøvelsene, og det er et møte i studentersamfunnet. Far har på forhånd hatt et møte på Terminushold med 1000 offiserer, hvor Reidar Larsen var og innledet mot Håkon Lien. Festlig allianse, og det gjaldt akkurat det samme, og far var ordstyrer, og det gikk for seg. Stor suksess for din far. Stor suksess, det var den her, kanskje hans største opplevelse, hvor han satt høyere på podiet enn vi gjør nå. Og Asbjørn Bryn satt og klappet i sal sammen med Hyssingdal, og mange andre. Men så er det altså et møte i studentersamfunnet etterpå, for Reidar Larsen skriver jo om dette i sin biografi, og for han har sagt, hvem kan vi stole på? Kan vi stole på norske offiserer? For han trakk inn hva mesterslag og så videre. Og så er det et møte i studentersamfunnet, selvfølgelig dominert av Ermeland og Rød Front. Og det er et møte, og jeg tar ordet. Og så kommer far inn med sine. Han var ikke noe skvetten. Så det, for han å gå inn i, for det var jo omvendt proporsjonal med offiserene på Terminus. Her var det en menighet av Ermelandere. Og han går inn, og han går ikke bare inn, han er ikke stille når han sitter der. Heller man har tatt ordet mot meg. På dette og er ganske kraftig, og det er en gang det er kraftige ordelag, ja, og da tar han dette at han mener at det Sufferman står for, det er å likestille med SS og nazisme, altså kommunisme og nazisme, for han var akkurat det samme, ja. Og da er det jeg sier at det vi opplever her i dag, det er et innslag av brun kloakk i salen, og det var jo eksempel på det helt ekstreme. For det var jo det ML-bevegelsen stod for. Det er jo, altså, du skulle jo egentlig om nødvendig bryte med alt. Det var jo i grunn, da var du virkelig fremskreden kader. Hvis du sto på klassekampen og tok avstand fra din egen familie, bedre kunne ikke det bli. Så applausen var jo stormen i salen. Det er utrolig, utrolig sterkt møte mellom sønn og far. Her er det virkelig satt på spissen, vil jeg si. Han kaller dere en SS-organisasjon, og du sier han er brun kloakk som flyter gjennom samfunnet. Hvordan klarte du å forsone deg med ham? Altså det som skjer er at jeg kommer inn i militæret 1. januar 76, og da hadde Asbjørn Bryn for sikkerhetsskyld sendt 2 brev til etterretningsstaben, først om sommeren, et halvt år før jeg skulle inn, og sa nå kommer han, og så var jeg vist litt redd at ikke de hadde forstått det, at det kom sånn purret i, at nå er det 2 uker til, nå er det der. Og på første møte på Evjemoen, da samles jo alle de nye rekruttene som er kommet inn, og jeg visste jo at de visste om meg. ML var jo helt vild, for de hadde jo overvist om at vi var jo overvåket hele veien, vi hadde falske navn og alt mulig sånt. De var jo, forstørret jo et helt vanvittig bilde, som var selvfølgelig helt overdrevet. Men jeg tar ordet for selvfølgelig å markere meg ved en gang, og da sier oberstløytnant at du skulle ikke tilfeldigvis være du som er Dag Steinfeld. Jo, det var det. Jeg blir hovedtillitsmann, men jeg var jo da begynt å slite enkelte ting. Jeg hadde blant annet fått ordentlig juling. Det er en historie som sikkert Hans kunne fortelt mer om.
Men han kunne jo Stalin, jeg kunne det ikke. Og der en debatt i Bergen i Vestibyl, hvor jeg står, det er valgkampen i 75, hvor jeg står på, blir kalt ut, jeg var der i ferd med å liksom skli litt ut, for jeg var begynt større just, og tenkte jeg måtte konsentrere meg litt om det, men da måtte jeg stå der oppe. Og så var det blitt en story der på sånn stand, og så kommer han og Frank Aarebrot gående, og hans var vel da i ferd med sin hovedoppgave om stalinismen og kollektiviseringen. Og det blir en voldsom debatt mellom oss to. Og jeg måtte jo selvfølgelig stå på partilinja, men den var jo relativt lite empirisk basert. Og Frank Aarebrot fortalte både meg og hans Svillan den gangen at den gangen dag så reddet jeg fortennene dine. For han hadde sett hans Svillan sin knytteneve nærmest var i ferd med å komme opp der de fortennene skulle fortsatt være. Men det som skjer i 76 er at jeg får jo et god tid. Jeg leser mye. Dette er det året hvor Maos enke arresterer sammen med firebanden. Og da var plutselig Deng Xiaoping helt gjennom Spolsteigen. Han hadde selvfølgelig vært fordømt annen hver gang, og så var han helt, så var han ikke helt. Og du begynner å skjønne at dette er jo Kina, det er bare rene klakører for hva som helst som kommer fra Kina, det støttes. Som vi hadde anklaget NKP for å gjøre fra Moskva. Så begynner du å lese mer. Jeg leser om Stalin, jeg leser om Kina spesielt, blir veldig interessert i Kina og kulturrevolusjonen. Og det blir en religiøs krise som gjør at, hele byggverket ramler, og jeg bryter med hemmevisen, og jeg innleder mot Polstegang både her og der. Ja, for du klarer jo selvfølgelig ikke å gå stille dørene ut av AKP-ML Nei, og det har jeg klart mange ML-ere for, at det er utrolig mange av disse har lusket ut av ML-vegelsen, ja, uten å ta et politisk oppgjør med det. For det var et makkverk, og de var totalitære, og de stod for alt annet enn det vi skal dyrke. Ja, og jeg synes jo du beskriver godt også hvor kunnskapsløse de var om svært mange av disse spørsmålene de var opptatt av, som stalinismen. Ja da, jeg tror det er en artikkel, krangel mellom meg og en siden og Finn Sjurepål Steigen i Oslo Arbeiderblad. Jeg tror han sa det der også, at liksom, at, for de kunne jo ikke Kina. Altså, mange, altså, det var jo noen som kunne Kina, men det, altså, noen av disse, og da husker jeg hver gang de ikke kunne svare på et spørsmål, så kom det et Mao-sitat, at empiri er fascisme. At jeg var alt for opptatt av detaljer. Empiri er fascisme. Jeg synes også vi skal snakke noen få ord om Holocaust og gå tilbake til din families historie da. Fordi din far overlevde jo, så vidt det var. Men hvordan var det med de andre delene av familien? Steinfelten i Ålesund har du jo så vidt vært inne på. Det er nesten sånn at jeg skulle bedt Therese komme frem og fortelle denne historien, for den kan hun mye bedre. Ja, det er sant. Men skal jeg være helt ærlig, jeg har jo etter hvert lært henne med å både pugge Therese sin bok og ringe til henne i tid og uttid. Så du har plaget henne litt underveis, ja. Men det er jo en utrolig historie. For altså det jeg oppdager, så Therese vel ikke skriver om, er jo at da far og de i høsten 40, og 41 begynner å bygge opp Englandsfarten, så skal jo de ha fattig skøyter. Og da tenkte man å kanskje få skøyten, eller få penger til å kjøpe skøyter. Og der er en gruppe som er oppe i Ålesund, og de henvender seg til Israel Steinfeld, og spør om, han er jo velstående, om han ikke kan bidra med litt penger som de kan få kjøpe skøyter. Det sier han nei til på dette. Og han hadde jo en overbevisning. Min far møter han et eller annet sted på vei mot Molde under felttoget, og antagelig eneste gang han møter Israel Steinfeld, og sier at dere må komme der, det blir ikke lett for oss å gjøre, dere må komme der ut fra landet. Og han tror ikke at dette skal bli så farlig, og det er jo det gjentar seg flere ganger, dette har både Therese og andre skrevet om, at Israel Steinfeld får tilbud om å komme seg ut, og gjør ikke det, og blir tatt tidlig i 42, i motsetning til sin kone og sine to barn. De får også tilbud, men de synes de nesten må være i Ålesund for å ta vare på Israel, for han kan rote seg vekk selv om han sitter i fangenskap. Hans datter Reidun står på en altan med studentluen som hun blir avbildet med nede i kjelleren her, da faren kommer med fangene, går forbi, og han hilser opp til datteren som har fått studentluen på seg. Men så kommer altså høsten 42. Leonard skal jo egentlig arresteres 26. oktober, for han er over 15 år. Da kommer denne historien at de sier han er syk, han kan ikke transporteres, det er en Refsnes. De klarer å utsette det og utsette det. Da jeg beskriver i boken en scene på julaften 1942,
hvor Reidun sitter og spiller piano på sykehuset i Ålesund, for der ligger Leonard operert for blindtarmsbetennelsen han ikke hadde hatt, og de synger salmer for det, og to måneder etterpå så tas de, og der er en utrolig scene hvor det ryktet gikk om at nå, for det første får de vite, for der er en sitter Sigurd Refsnes, en politimann, som alle i Ålesund tror er nazist, men han er egentlig en ekshuman, så de får vite at nå skal dere arresteres, så Lea, det er en Anne Jangård som som gir varslet til henne, hun får hatt et avskedsselskap før de tas, og så bringes de på transporten i februar sammen til Auschwitz. Ja, og der har du jo til og med faktisk funnet et øyenvitne, altså som kan beskrive... Ja, Leot Eitinger overlever jo. Men jeg tenker på denne Gerd som ser dem der nede på kaja, og som kan beskrive... Ja, flere! Jeg hoppet over det. Det var flere mennesker der. Ja, for ryktet skjer. Gerd Østensen, og meg og Therese har diskutert hvilken kaj det der var på. Ja. For Therese mente at det var på en kaj hvor det var betongdekke. Mens jeg får et vitne som kommer og tar kontakt med meg og sier, nei, det var jo ikke det, for jeg var der. Og det var på den andre bryggen vi var, for det var i tredekke, for ryktet gikk om at nå skulle, var de tatt, og nå skulle de bringes med hurtigruten ut, altså Lea og de to barnene. Og så Lea og Reidun kom til å bo, mens de ventet på Morten, for han er jo kommer på en båre. Han kommer på en båre, og så bringer de han ombord, sånn som de bringer kyr ombord, og nærmest bare heiser han opp og rett i et lasterom, og da begynner de å trampe sånn, i gulvet, alle de som står der, det er en stor folkting, og den durer den trekaien, som gjør at tyskerne tilkaller forsterkninger og fordriver de derfra, for det blir så voldsomt med protestene i form av at de tramper i trebrygget. Ja, for det er en veldig fin skildring, og det må jo bare ha vært, hvor mange jøder var det, kunst? Ja, det var vel stort sett Steinfeld-familien i selve Ålesund. Folkelig oppmøte faktisk. Ja. Og faren var jo tatt en stund på forhånd. Så liksom man gikk jo egentlig og ventet litt på dette her, og så er det denne Sigurd Refsnes da, som politimann, som tyskerne stoler på, men som altså er en motstandsmann, som har allianser med leger, og sørger for blant annet disse legeerklæringene, som gjør at de klarer å trenere en stund for Morten, men så tas de. Så som dere skjønner, så er det mange sterke historier i denne boken. Vi er dessverre nå nødt til å runde av. Jeg tror vi kunne fortsatt å snakke i det uendelige, men jeg ønsker bare avslutningsvis å kommentere dette med Bergen. Altså, i hvilken grad er dette en kjærlighetserklæring til Bergen, denne boken din? Og så synes jeg det var interessant å lese om det jødiske i Bergen. Ja, om det er kjærlighetserklæring til Bergen vet vi ikke, men det kunne jeg sikkert vært i stand til å gi mange ganger. Men det er en slags ledemotiv, spør du meg. Bergen er nesten som et ledemotiv. Du vet at det er Sandemose som i sin tid sa at bergenserne, de er sammensatt av reservedeler, og det blir ganske og det blir ganske voldsomt når alle reservedelene virker samtidig. Og det han tenkte på, det var jo nettopp det genetiske innslaget. Mm. For Bergen ble jo preget, for det første har du hanseatene som kommer inn der, og preger mange blodspånd i Bergen, og så har du jødene. Mm. Og så kom det litt fra Nord-Norge, nå der har vi oss i slekten, så hvis du blander nesna og litt jøder og litt tysker oppi det, så blir det litt sånne reservedeler som Sandemose snakket om, det kan bli litt voldsomt. Det jødiske Bergen da, bare for å avslutte der, altså, de hadde jo ingen menighet der, som vi jo har vært inne på. Hva tror du det har hatt å si for den lille jødiske befolkningen i byen? Der sitter jo en annen historiker i Salog, Per Kristian Sebak, som har skrevet denne fantastiske boken om jøden i Bergen, som heter «Vi blir neppe noensinne mange her». Og han også har den oppfatning som jeg tror er riktig, at nettopp fraværet av en egen synagoge med den i og for seg samholdet det skapte, men også den kontrollfunksjonen det hadde, nok medførte at jødene ble mer liberalisert. Så falt de jo fra da, og de giftet seg med gojeter. Noen gjorde det, og flere, min bestefar hadde også en annen som gjorde det. Hans forlover også er periode gift med en annen før hun dør, og så gifter han seg med en svensk jøde. Men det skjer jo litt i Bergen, de tingene der, altså.
Men det, etter krigen jo det stort sett ikke jøder igjen i Bergen, altså jødiske familier. Altså, det, min far og hans bror jobbet jo for rabbinovitsene før krigen, for Herschel Rabinowitz, som var bror til Moritz på det. Og deres slekt går jo, Herschel jo barnløs. Og min far fortsatte jo i dressjørene hele sitt liv. Og da jo det Harry Reichwald, som også navnet her nede, som var gift med Moritz Rabinowitz sin datter, som arvet de butikkene, og det ble det stedet min far jobbet for, i sivilt hele livet. Ja, Dag Steinfeld, tusen takk for samtalen. Jeg vil anbefale dere på det varmeste å kjøpe denne boken. Den er også pedagogisk på den måten at den inneholder et familietre foran, sånn at det er lettere å følge alle disse familienavnene og slektsleddene. Boken kan kjøpes til rabattert pris nede hos oss i resepsjonen. Og så vil Dag Steinfeld sitte her oppe i havestuen, som vi kaller det, ved siden av, og signere om dere ønsker en signatur eller hilsen i boken. Jeg vil få gi deg en liten oppmerksomhet som takk for innsatsen her i dag. Jeg synes vi har hatt en interessant opplevelse med deg. Og da vil jeg gi deg en bok redigert av en forsker her på huset om rasisme. Hun heter Alexa Døving. Og dette er forskere fra ulike fag som oppsummerer internasjonal rasismeforskning og kan gi en viss forståelse for rasismen i det norske samfunnet i dag. Så jeg håper du setter pris på den. Tusen takk skal du ha.